Ja, dagen starter jo fint i Vestlandets hovedstad, men dessverre så kommer det å komme regn i Stavanger i løpet av dagen. Ja, riktig god lørdag og velkommen til værbloggen. Vi ser på temperaturen at det er veldig kaldt i Norge. Det er fremdeles ganske varmt i Spania. Og det er mye skyer over Norge. Og det er vel en del regn som ligger truer også, rett og slett, så det blir ikke noen fine helg, dessverre, dessverre. Helgen er fine her i Merida, starter på trappen med kaffe og nyter morgenstemningen i skyggen før solen kommer rundt hjørnet og gjør det litt for varmt å sitte på trappen. Men da har vi jo partyoen, så vi klarer oss alltid ganske godt da. Det er bittelitt småskyer på himmelen i dag, men de har ikke sjans til å vare lenge, de kommer til å forsvinne. I går hadde vi faktisk en regnbyge her, det er jo helt utrolig. Men det er det ikke noe mer av nå. Det er 35 grader i dag, og det skal da være de nærmeste dagene, skal gå litt opp, og så etterpå så går det ned til normal temperatur. De har vel egentlig litt over normalen i San Miguel de Salinas også. Det er jo mye fuktigere der, så det er... Ja, jeg har hørt mye klager over varmen i Alicante også, altså det har vel også med at de har et fuktigere klima. Men ellers så ser det jo ganske bra ut i Alicante også da. Ja, Paco Josefa, de jobber jo på Mallorca, de ringte i går og skulle hilse, de syntes det var litt varmt, det var litt fuktigt. Men de var ganske fornøyde med været. Badetemperaturen på Mallorca er 27 grader. Playa del Inglés er jo ikke akkurat høysesong. Du får en liten regnbyge midt på dagen i dag, og så får du en liten regnbyge i løpet av hele dagen på mandag. 22 grader i vattnet. Så det går vel an å stikke føtten ut i. Men solastranden i 13 grader, det vet jeg ikke. Eller Danmark med 16 grader, det er kaldt det også. Morse kommune får litt sånn smådrypping ut av det utover dagen, men ikke så mye. I morgen kommer det derimot mye regn, og så er det mye regn fremover. Strømmen slipper stort sett under regnet, det har regnet litt i natt. Kommer det en liten regnbyge i natt til morgen også, og så, ja, strengereitvattnet, de får, altså Sørlandet og Arendal, får regn i ettermiddag, og regn i morgen ettermiddag, og ja. Stavanger starter i hvert fall veldig fint, og, men det har regnet i natt, og da kommer det regnet senere. Men dette bildet så i hvert fall fint ut. Mandag, det blir en dag praktisk talt uten regn i Stavanger. Men både i dag og i morgen er det litt for mye. Og så på langtiden her så ser du at det er ikke veldig mye regn, men det er nok til å ødelegge dagen. Dagen ble jo ødelagt for mange av Jonas Gahr Støre i går, som begynner å blande religion, kristendom og politikk. Nå er dere altså advart å stemme på Arbeiderpartiet, det er omtrent det samme som å stemme på Kristelig Folkeparti. Hermed er dere advart. Politikk skal ikke blandes med religion. Her er langtidstemperaturen vår, og nå skal vi en tur på Contemplo i Merida. Torsdagskvelden tok vi en tur til utendørsrestauranten Contemplo, som ligger rett ved siden av Diana-tempelet i Merida. Vi har jo tidligere presentert hamburgeren de har her, som jo er i en klasse for seg. Mange mener at den er kanskje en av verdens aller beste hamburgere. Men i dag så tenkte vi at vi skulle prøve oss på nuggets. Kyllingnuggets. Og her er de. De var bare helt utrolig gode. De er også så svære at dette er mer enn nok mat for to personer. Og så var det et kulturarrangement også den kvelden som vi nå skal se her i matbloggen. Uno. Uno.
Nå var vi ikke forberedt på å filme noe kulturarrangement, så vi hadde jo ikke med noe kamera. Så bildene og lyden er jo dessverre ikke noe særlig god da. Men hvis du tar en tur på Contemplos, er det ofte veldig mange fine, gode kulturarrangementer å få med seg, i tillegg til utmerket mat. Disse nuggetsene som jeg spiste her, de kan jeg bare anbefale, men jeg vil jo spesielt framheve deres hamburger. Hamburger Contemplo, den er helt utrolig bra.